звісно, ба. Чесно, дере мінде по камле чарис. Де дере тренгер, дере джентльман. Де дере тренгер. Слепп koffert min! Слепп! Du, gi meg! Ring koffert! Det er ikke din koffert! Kom! Så! Tusen takk skal du ha. Ja, det var hyggelig. Skal jeg ta... Jeg ville bare... Skal jeg ta kofferten for deg? Nei, det trengs ikke. Jeg får skarer den da. Kom ned. Ja, men da tar du trikken. Jeg kan vise deg, ja. Men jeg vet hvor det er, så takk. Kommer du ifra? Du var i lag med Agnes. Du trives på pikeværelse? Ja. Den forrige sluttet, like før krigen. Reiste hjem til Sørlandet. Hyggelig at du kan hjelpe til i forretningen. Det er mange som har ventet forgjeves på Georg. Forbryteren vender tilbake til åstedet. Sønnen din har det bra. Det er fint for unger på Nedrebø. Jeg vil ikke fare der opp, hvis jeg var deg. Nei, vi skal vist spille på Voss i morgen, så... Da du har gjort mot siste middag, er faen, ta meg! Halvar! Hvordan har hun det? Ja, hun bor i Oslo. Jo, mor din. Men gå nå, Emma! Når har du egentlig tenkt at Joakim skal komme hit? Jeg vil vente litt og se. Jeg synes ikke du skulle vente for lenge. Han har ikke gått av å være borte fra sin mor. Jeg må gå nå. Det hadde jo vært hyggelig om han var her. Når Georg kommer hjem. Og Agnes, kommer du? Ja. Ja, vi får se hva vi kan finne på til deg. Det er jo enda litt vanskelig med varer. Jeg er blitt nødt til å avskjedige to syersker. Jeg håper du innser at det er min mors vilje at du er her. Ja, jeg har forstått det. Ja.
Jeg klandrer ikke deg, det er egentlig min bror. Han har oppført seg som en kjeltring. Jeg var noe med på deg også. Vi snakker ikke mer om det. Alt blir bedre, bare vi får lagt denne krigen bak oss. Ja, jo da. Det blir vel da. En ting til. Hvis en kunde skulle henvende seg til deg, så prøv å snakke sånn som oss. Hvorfor sier du ikke like godt at jeg kan slutte med en gang? Det er min mor som har bestemt dette. Jeg gir deg en sjanse. Det er ikke mye å gjøre her. Nei, når vi går til spisepause i arbeidstid og arbeid i spisepausen. Vær så god. Nei, takk. Jeg bare ta. Jeg slanker meg. Du er ikke her fra byen, du? Nei, jeg er fra Vestlandet. Ikke så langt ifra Lovranger. For jeg er elendig geografi. Men hvor bor du nå, da? Jeg legger et rom hos Alsen. Oi! Hos direktøren? Shhh! Han er ute. Du, har du truffet broren hans, Georg? Ja, de har snakket om han. Litt av en type. Musiker og levemann. Han stikker innom av og til når han er blakk. En gang så spurte han om vi solgte hatter. Han var ikke edru, nei. Du, se på disse, du. Oi! Har du fått dem av kjæresten? Nei, han er i Tysklandsbrigaden. Du, vi to kunne gå ut en kveld. Hva? God dag, god dag. God dag. Ja, jeg skulle få 14 rullgardiner jeg takket i mitt værelse nede i Vika. Nei. Det ligger østvendt og rett mot soloppgangen. Her ute var vi mye som guttunger, skjønner du. Der vi stupte fra fjellet der ute og kappsvømte inn mot land. Satt mutterne og ventet med syltid, kakao og brød med sirup. Faren da? Fatteren? Ja. Lå bak i busken og kikket på damen og han. Nei. Og så svømte vi hjem etterpå. Og det er nesten helt sant, det. Vi hadde aldri noen penger, men... Jeg husker at Harry, bror min, han drev å jobbe som biletør på ferie en sommer. Da fikk hele gata kjøre gratis. Yes. Hva for regner du? Hva er det sånn? Vanessa? Nei. Jo. Det er falsk. Du sier falsk! Du sier falsk! Hva sa du? Falsk? Du kan ikke si det, du sier falsk. Nei! Ta tilbake! Ta tilbake det, Mola! Nei! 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 Og dette skal du bagre! Nei! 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 Nei!
svarte. Joakim. Du, ja. Joakim. Paraffin. Mjøl. Kaffe. Kraftfôr. Gratulerer. Å, ja, det var den ungen som... Nei, gratulerer. Med hva? Du har jo blitt bestefar igjen. Å, ja, det var vel ikke annet å vente. Hva vet du, Lyda? Alt vel med mor og barn. Og Halvaren? De sier at han har klart seg, ja. Joakim! Nå trenger du ikke følge lenger. Og så ikke noe herrebesøk på rommet da, frøken? Til porten, da. Litt av et strøk du bor, gitt. Skulle tro du bodde hjemme hos selveste direktøren? Det gjør jeg faktisk også. Jeg bor hos mor hans, enkefrua. Jeg vet at på denne kanten av byen, så... Ja, så utnytter de folk. De utnytter sånne unge jenter som deg. Men jeg har ikke noe å klage over. Ja, men jeg skal hjelpe deg, vet du. Jeg skal finne et billig husrom til deg. Nede hos oss, nede i Vika. Jeg har det bra foreløpig. God natt. Ja, god natt da. Vi ses. Jeg har faktisk lurt litt på om vi skulle begynne med persiener. Tro meg, det går ikke lang tid før alle skal ha persiener i vinduene sine. Helt usmagelig, spør dere meg, men hvis folk vil ha det, så skal de få det. Du er den eneste jeg vet om som klarer å spise og snakke samtidig. Hva behager? Jeg er sulten. Hva var det du sa, Willem? Jeg snakker engelsk. Jeg vil helst at de snakker til Willem på vårt språk, om de skjønner. Snakker han slik til kundene? Send meg rødvin. Sover du ikke? Nei, sitte og skrive. Det tar litt tid før alle vender seg til den nye situasjonen. Det er kanskje vanskelig for dem også. Jeg liker ikke å bli tråkket på. Alfred er forresten meget fornøyd med deg i forretningen. Jeg liker meg der. Ja, jeg ville bare at du skulle vite det. Tror du Georg kommer tilbake, ass?
Hans vei er mer urensakelig enn vår Herres. Du kom sent hjem i går. Jeg tenker bare på ditt eget beste. Du kjenner jo ingen her. Du skal ikke gå ut alene. Silly curses. That's stone dust. Gold mines. I see. There's your train. Yes. You mustn't miss it. No. What's the matter? Nothing. Nothing at all, really. It's been so very nice. I've enjoyed my afternoon enormously. I'm so glad. So have I. I apologize for boring you with long medical words. I feel dull and stupid not to be able to understand more. Shall I see you again? It's the other platform, isn't it? You'll have to run. Don't bother about me. It might not do for a few minutes. Shall I see you again? Yes, of course. Perhaps you'll come out to catch with one Sunday. It's rather far, I know, but we should be delighted. Please. Please. What is it? Next Thursday, the same time. No, I couldn't possibly. Please. I ask you, most humbly. You'll miss your train. All right. Run. Goodbye. I'll be there. Thank you, my dear. Reist. Nå i helga. Ja. Du kan stoppe her, tror jeg. Så nær toget? Jo, jernbanen, den var lekeplassen min, den. Agnes? Kom hit, så skal du få smake på noe godt. Nei, Kong Håkon.
Joakim er ikke her. Du er her. Jeg er vist ikke velkommen her. Agnes, si at han skal bli. Dag. Hva er det de vil? Jeg vil gjerne snakke med frøken Nedrebø. Hun sover. Hva? Sover han nå? Hva er det de vil? Nei, jeg lurte på om jeg kunne få snakke med Agnes, med frøken Nedrebø. Og det er de som har vært innom forretningen noen ganger. Alfred, skulle ikke du gå tur? Og hvilke planer har du? Planer? Hvilke hensikter? Har de kanskje tenkt å gifte deg med Agnes? Gifte meg? Ja, det kan vel hende det. Ja vel. Gifte dem? Og bli stefar til mitt barnebarn? Barnebarn? Har ikke Agnes fortalt det? Nei. En gutt. Joakim. Snart 2 år gammel. Min yngste sønn er hans far. Ivar! Han heter Svein Arne. Kan du si det, Joakim? Svein Arne. Svein Arne. Ja, noe skal han vel heite. Ja. Vi liker det navnet med. Er det sant da der at de ikke tenker å døype han? Vi hadde ikke tenkt det da, nei. Ja, da må jeg bare være klar over at jeg tykker på dere et forferdelig ansvar. Ja, vil han bli døpt, så kan han vel i Herrens navn ordne med det selv, når han får vete det. Jesus har pålagt oss å døype ungene. Hva ville skje hvis han kom til å dø? Han ville gå evig fortapt. Ja, men ungene kan vel ikke dømmes? Det stender så i Bibelen. Og?
Hvor står det hen, da? I Bibelen, sa jeg. Vil det la ungen vekse opp så en hedning? Hva tror du folk vil si? Ja, men det bryr meg ikke om hva folk sier, jeg. Jeg har et hoved til å tenke med. Og det er den største gåva et menneske har fått. Ja, det sier han i hvert fall han pappa. Du har en annen, hva? Du har en annen? Gå på å få deg frukost. Svare! Hvorfor svarer du ikke? Agnes! Kim, for sent, du også! Jeg skrev et brev til deg, men du var ikke her når jeg kom! Er du redd? Jeg visste ikke. Georg! Du ble redd, ja. Jeg vet hva det er. Men jeg stakk ikke av. Jeg kom hit! Hit! Hva er det? Ingenting, ingenting. Kom. Det er onkel Georg, som kom litt sent. Agnes. Agnes! Har det gått stupighet? Ja, da. Du liker det vel bedre på kabelbanen enn i omshuset, ha? Ja, da, Jerry. Hva gjelder? Vi er noen karer som har snakket sammen. Ja, hva er det vi vil fortelle deg, spørt ut, mann? Vi lurte på om du ville sitte som representant i styret. Vi trenger en til å holde fagforeningsleieren litt i øyren. Jonsen? Ja, og kommunistgjengen også, for den saks. Du er den eneste rette. Du har beina på jorda. Da mener jeg benke. Dette må jeg sove på. Takk. Nå er det min tur. Er dere med? Husk på møte i morgen kveld, da. Ja, klokka sju. Klokka sju. Du snudde spolen feil vei. Typisk. Hvis jeg var der, så hadde jeg droppet en fyr som han der i Ivar, altså. Så må du smørje maskiner til Lunden. Han har ikke noe å samle på, vet du. Lett for deg å si det. Hysj! En som snur på her, noen på hvite mungen din. Han er ikke mye verdt. Sånn. Nå skulle det være jobb. Tenk at du har en unge. Hvorfor har du ikke sagt noe til meg? Det var ikke rett at du skulle få vite det på den måten. Ja, nå vet jeg det. Han er snart 2 år, Joakim. Er du ferdig med Agnes? Han er hos foreldrene mine på Vestlandet. Å nei, jeg tenkte ikke på... Nei, men det er vel best sånn? Jo, jeg mener Alsenfyn. Er du ferdig med han?
Gregersen er død. Gregersen? Ja, han er død. Du vet han, naboen som du hilste på, tvers over gangen. Nei. Jo. Stakker. Men leiligheten blir jo ledig, da. Og det er plass til tre stykker der. Til tre? Ja, det er klart. Guttungen må være med. Hvis du vil ha han, da. Du vil ikke ha han? Klart jeg vil ha han. Klart jeg vil ha han. Hils på Agnes, ja. God dag, velkommen. Her er hette stor. Hvordan er du? Men de skal ha noe. Altid vært en merkesak for Arbeiderpartiet. Vær så god. Hva mener du med? Den lista den. Dagen. Så du det, Harald? Han vil tør også i egen høye person. Ja. Ellers er det bare fisker og bønder som har tid til å stemme midt bak. Ja, men han tok vår lista. Ja, hvis du tror at det er den han stikker i valgurna. Ja, da kjenner du en direktør også dårlig. Takk. Kjemmer du noe av? Ja, jeg har ikke noe å ta med tete der nede. Det er vel ikke noe gale? Det kan vel trygt si, da. Det er vel ikke noe gale med Halvar, vel? En ulykke? Jeg kan vel si det sånn. I dag er Halvar listebærer for Arbeiderpartiet. Han er vårt en sosialist. Å,
Jesus. Da og. Hva mener du? Det er fra Agnes. Hun er vel ikke syk? Hun har forlovet seg. Kan jo lese den selv. Det greier seg at du har lest den. Det er ikke Georg Valsen i Frogner, forstår jeg. Nei, det er en ny fyr på jernbanen. Fyrbøter. Hva heter han? Hvis han har noe navn. Han heter Torgersen. Ivar. Sikkert sosialist, han også. Og ber til bryllup. Hun vil at vi skal ta Joakim med oss til Oslo. Det er bare å se de ansiktene. Vi var sittende her, barnløse, du og jeg. Men Joakim skal de ikke få ta ifra oss. Da kommer hun ikke på tale. Nei, da kommer hun ikke på tale. Ja. Joakim! Fifi! Jeg kommer til å savne deg. Jeg kommer til å savne deg og Kristine. Jeg vil ikke vente med å reise deg. Til Alfred og Monika er hjemme igjen? Nei. De er sikkert bare glad for at jeg flytter. Ja. Og Joakim da? Han skal bo hos oss. Der nede i Vika? Ja. Når man gifter oss. Si nå et par pene ord til Agnes. Ja, jeg vil bare si... jeg satt stor pris på å ha deg i forretningen. Takk. Og jeg er oppriktig glad for at, ja, på dine vegne at alt ordnet seg. Ja, det har vel ordnet seg til det beste for oss alle nå. Ja. Ja, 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 nettopp. Og en ting til... Hvis du noen gang skulle trenge noe hjelp, så... Ja, så vet du jo hvor vi er. Se, denne skal vi ha inn på kjøkkenet, Nilsen. Liksom. Ja, det skal vi ikke. Hæ? Skal vi ikke stua? Stua? Hvorfor har du den, Nilsen? Jeg setter ned her. Bli ferdig, så. Ikke det er bare den ene veggen igjen? Alfari! Hei, det her er det regne maler, jo. Det er de som har tatt vitten. Ja, dette blir jo flott, ja. Jeg har ikke sett at den er her. Noen kunne snubbe inn. Jeg tenker vi setter dem på kjøkkenet. Nå, mamma. Hva synes du? Tenk at vi skulle bli naboer, Ivar. Ja. Er de Sivert Nederbø? Jeg skulle nå på lag være da, ja. Mitt navn er Kristine Alsen. Det forstår seg. Alsen. Jeg hadde ikke akkurat ventet å få se en Alsen her. Ja,
Guttene er i stova. De får med mer å helse på, siden jeg reist så langt. Bellest! Kom hit litt! Hvem var det som kom i den her fine bilen? Hun kaller seg for Alsen. Ja da, full og bråk og slagsmål, rett som det er. Ja, men det er ikke alt som passer for bittesmå barneører. Ja, nå må dere være så gode og forsyne dere. Slagsmål? Ja, det er bare slik det er, simple strøk. Men fru Alsen, de som kommer til, hva slags folk er da? Ikke et miljø hvor jeg vil at min sønnesønn skal vokse opp. Herre Jesus. Og han som skal bli mannen hennes da? En bra mann, visst nok. For sitt miljø. Plikt å fylle i sitt arbeid. Men... Men? Det er vel ikke flasker? Det hører miljøet til, dessverre. Er han brutal? Han er bryter. Bryter? Ja, slik er de skikker seg noe alder. Ja, nå må det bare være så god. Men takk. Drosjen venter. Ja. Vi liker noe sånn mat med. Men først må jeg få lov å hilse på Marie. Agnes har snakket så meget om sin bestemor. Ja, besta, hun er nå ikke helt frisk i dag, sant, Sivert? Hva? Ja, så du, Bellest. Ja, må gjerne for søvn, ser du. Det var en styggelig fin dame. Hun har mye penger. Ja, det var jeg som jeg hentet på hotellet i Lovranger. Slik at Bjørden Agnes er mest knyttet til her på Nedre Brød. Hvis de kunne prøve på å overtale henne. Hun er glad i ungen sin, Agnes. Ja, selvfølgelig. Og derfor ville jeg jo også at hun skulle ta Joakim med seg til oss på Fragner. Nå, det er noe så som saken ligger andre til Byrd, og noe som skal gifte seg, så får du jo sitt eget. Ja, det var hyggelig å hilse på den. Kanskje du kunne skrive litt til meg? Ja, jeg har slitt å gjøre, unyttig som jeg er. Unyttig er visst jeg også. Men så lenge jeg sitter med pengene... Ja, forstår seg. Det er godt å ha pengene. Ja, da var jeg en makaløs dame, du. Ja, du kan så si. Da var det et sånn andakt å ha i huset. Jeg har jo sagt at jeg skal bære opp panna for deg. Du sover jo. Skulle bare ha spurt Nelson da, vet du. Nelson, han kan jo ikke. Tenk at det var ingen hjemme ifra som kom i bryllupet vårt, Ivar. Det er langt å reise, vet du, for to gamle og en liten pjokk. Men de er nok redde, du. Fint bilde de sendte.
Jeg vil ikke ha noe bilde. Jeg vil ha Joakim her. Du får reise over enten selv. Hva sa du? Ja, nei, jeg sier at vi får reise over enten vi. Si da. Er det ikke jul snart, da? Kan ikke du ha vakt i julet, da? Jo, men jeg kan jo ordne meg, jeg. Jeg lurer på om Ivar Torgersen skal ta seg fri i julet, jeg. Så reiser du gratis på tog også nå, vet du. Tur og tur. Altså frem og tilbake. Dæven, det blir første jula jeg ikke feirer her hjemme i Vikan. Thank you.